Det var en medvur som stjål fotballsiviskriftene i Joar. Adrian Justinussen heier sitt egna øynmannsshow da håpet vann størst sier inn i vika av Arjun. Fyrst og 21 minutter kom heimali i AP og i satt Ødnavever, og Adrian var vi i Ødlån. Einas 4 minutter hos Balter, Adrian teker fruspark i Vinstrå. Adrian vi Ødlån. Og han kommer, og han fer atlan veien inn i målet. Etla det Øssur som fer foten nå han. Per renna kosser i til Øssur og feirer målet sammen veien noen, men her sover vi Adrian Justinussen. Så är det 8 minuter spalter. Hoppy hur frispark på 84 brottstegen och i vinstrå så ja. Och Adrian Gerta, han så ofta för hever just. Han fär till bollen nu. Och han skjuter själv för hans fär. Och Adrian, vad ska man säga? Han inte täcker sig själv och han. Otroligt, hans fär skjuter han beinleis upp på målet. Abelagarnir spela vi eld, tog ta 12 minutter i rådspalter, gjør at har atter fruspark stått utanfyrre brottstegjen, hese fer ui høkro, så jo. Ein dreima støva, tja, Adriane. Han skjøyter kjolver, det er utrolig det som er vittne til, så ikke her. Ja, jo, hva si, det er deja vu, for en luttlare løte, så gjerne. Adrian Justinussen. 16 minutter spalter og dramatikker av Arjun. Heien Hansen blir felter, og i øynene kaster han bolten etter Abelagarnon. Dommeren Rune Gordbo øyrendaleiser og driver reia korset i Lomanon. HP skal spille nesten 70 minutter når vi øyne manne farri av Vødle. Fruisparti som var dømt da heien var felter skal tekast. Hesefer fjærstovan øyne 40 meter fra Malnon, men hetta stekkar ikkje Adriane. Og nå ser jeg at Adrian, vi enda lengst skottet, han skjøyter på en leis, og mal! Han skjøyter på alten og i muren, og beint og i nede, 4-0, og muren sjølvande Adrian Justinussen. Og evan tøyre tja Adriane ikkje av enn. Øyne 20 minutter spalter, Hesefer doser han ser inn i AP-brosteinon, Arnan høkker til. Nå har AP her, og her hver det han? Hatter Adrian Justinussen. 5-0 og 4 malet tja Adriane og i Destinon. Han hever nå skåttet 6 mal og i termen første og 3 mal, omfører noen. 4 malet. Om Habelagarne var og sender heppnare, så kom du ta lagt seg fram om bæge 6 og 6-0 fire stedjen. Til Habelagarne var og her. Nå Øssørspaltet pura leiser, og nærvi. Beste abberønden i distanen kom stått fire i Hallag, ta Bjarke Nilsen i nærvi, men Taito Jesson og Habemalen og Bjarkar. Det kom ikke en snekver Malmö-lager etter stedjen. Mathias Nygaard til nærvi, men skåter for Bantli syne av. Adrian og HP vinner 5-0 og har fullt stedet til. Nå tror jeg omfør er å spalte.